Yes, da er jeg ute på en ny tur. Jeg har kjørt nordover Ørlandsfjorden og skal opp på Høkleberget over for Brandbu. Det tror jeg blir en kjempefin tur. Det er nydelig været, så dette blir bra. Så er det bare å henge med. Kjallaveis. Yes, da kommer vi godt i gang. Mye motbakker. Men det er vi vant til. Yes. Da er vi på vei mot Høkleberget Viewpoint. Her tror jeg det blir helt fantastisk utsikt i dag. Men det er litt igjen. Vi får bare kjøre på. Yes. Jeg har kommet meg videre fra Honkleiva og videre mot Høkleberget. Det blir bra. Det er bare å kose seg innover, litt mer løpbart. Så det er bare å henge med. Dette må du ikke gå glipp av, altså. Dette blir storslagent. Yes, da har jeg kommet meg opp på Viewpoint på Høkleberget. Her var det fantastisk flott. Helt nydelig. Det er anbefalt å gå hit en tur, altså. Vær litt forsiktig. Det er bra. Det er bra til det her. Det er skummelt. Da må du holde deg unna her. Så ser du sånn. Yes, da er jeg nede til fjorden,
Og da får jeg bare takke dere for en fin tur. Så håper jeg dere liker filma jeg lager. Og så følge Sva Ultra. Og dele. Ikke sant? Sava Bais.